Vi har noen skriftsteder å lese, så hvis vi tar først 1. Tessaloniker brev 5.23 og leser det, så skal vi begynne. Der står det, må fredens Gud selv hellige dere helt igjennom. Må deres ånd, sjel og kropp helt og fullt bli bevart ulastelig ved vår Herre Jesu Kristi gjenkomst. Vi kan vel si litt innledningen her at det som har trigget dette her er jo det som står på baksiden av den nye boka mi. Hvordan kan det være mulig å stå i en sterk tjeneste for Gud og samtidig drive med det Bibelen kaller kjødelige gjerninger? Dette er det vanskelig for mange kristne å skjønne, for hvordan kan Gud kreve renhet og korrekt i livsførsel og samtidig benytte seg av de som ikke har alt på stell i livet sitt? Dette har plaget mange kristne gjennom flere tiår. De så at kristne ledere i deres menigheter levde i synd, men opplevde at Gud fortsatt brukte dem til å vinne mennesker for himmelen. For mange kristne har disse spørsmålene skapt så mye forvirring at de selv har gitt opp troen. Er det noe vi har gått glipp av? Det er mange som lurer på det, og boka har blitt tatt imot av de som har kjøpt over meg, så har det blitt tatt imot veldig sånn at jeg skal lese henne to ganger, for dette er så viktig at jeg må ha det på innsiden. Og la oss først få en ting klart for oss her, at Guds høyeste ønske er at alle mennesker skal bli frelst, og at alle mennesker skal komme til sannhetserkjennelse. Dette er det han vil mest av alt. La oss ha det i bakhodet når vi snakker her, fordi at Guds vilje er mye større enn vår vilje. Guds vilje er mye viktigere enn vår vilje. Og når vi vet at det er Guds ultimate mål, så må vi ha det i bakhodet, ellers så faller all denne undervisningen her sammen. Så kommer første spørsmålet som dreier seg om mennesket. Hvorfor bruker Gud folk som synder, folk som faller, folk som lever i synd, og så videre? Og når du spør det, så er jo egentlig svaret gitt allerede. Hvorfor bruker han deg? Hvorfor bruker han meg? Hvorfor bruker han mennesker i det hele tatt? Kunne ikke Gud bare brukt engler som hadde viftet med vingene, og så hadde alle vært frelst? Men det er dette som er grunnleggende for all undervisningen i den nye boka mi. For Gud bruker mennesker til å gjøre jobben med å forkynne. Feilbare mennesker som kan feile, falle og bli liggende. Han bruker meg med sin store nåde, og jeg er langt ifra perfekt. Jeg faller, jeg synder, jeg kommer til kort i Guds plan. Derfor så trenger jeg hans nåde hver dag. Men hvorfor fortsetter Gud å bruke folk som lever i synd? Spør mange. Og da må vi forklare litt hvordan Gud gjør saker. Hvis vi blar opp i apostelgjerningene 1.8, så ser vi at han har utpekt seg mennesker til å gjøre dette her. Den planen som han har gitt oss, den har han utpekt mennesker til å gjøre. Der står det, i apostelgjerningen 1.8, det er når før ånden kommer, så sier Jesus at dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være vittner av meg i Jerusalem, og i hele Judea og Samaria, og helt til jordens ende. Han sier ikke at når kraften kommer, så sender jeg englene, og så blir folket frelst. Han har valgt mennesker til å gjøre tingen. 1. Korinterbrev 1.26-29 sier at Jesus, Herren selv, ånden, trenger ikke suksessrike personer til å gjøre jobben, men han velger seg faktisk det som ingenting er. For se på deres kallsøsken. Ikke mange av mange vis i det menneskelige, ikke mange mektige, ikke mange av høy ett ble kalt. Men Gud har utvalgt det dåraktige i verden for å gjøre det vise til skamme. Og Gud har utvalgt det svake i verden for å gjøre det som er mektig til skamme. Og det som står lavt i verden, det som blir foraktet, har Gud utvalgt, og de som ikke er noe, for å gjøre det som er noe til ingenting, for at ingen skapning skal rose seg for ham. Så Gud trenger ikke suksessrike mennesker som er oppblåste av egen kunnskap for så å forkynne sitt ord. Han trenger folk som er svake, ingenting i denne verden, for å kunne få all ære selv. Og det er de han ofte utvelger seg, sier han, fordi at han skal gjøre det mektige til skamme. Når det er sagt, så er jo da spørsmålet, hva er denne personen som ingenting er uten Gud? Han er jo ingenting. Og når det er sånne mennesker han utvelger seg, så må vi vite at da kan det gå galt. Hadde han valgt de som var sterke, suksessrike, som klarte alt selv, så hadde uten Jesus så hadde de vært sterke, suksessrike og så videre,
Men poenget at han har valgt de som ingenting noe. Og det finnes mange predikanter og prester og andre I verden som ikke kan noe annet enn akkurat det de kan. Jeg kjenner til pinsepredikanter som kun kan preke. De ikke gode til økonomi, ingenting annet. De ikke gode til å sitte I styreverv, noe som helst. De kan forkynne Guds ord. That's it. Men det jo det han har utvalgt seg for å da kunne gjøre det som viser til skamme. Men det betyr også at hvis Gud tar sin hånd bort, eller at de lever I sitt ugjenfødte jeg, I sitt kjød mye, så vil jo de falle. De vil falle ofte, og de vil kanskje bli liggende. Så hele poenget at når han har valgt seg personer som ingenting så det en fare ved det. Gud ønsker villighet. Vi ser I Filipperbrevet 2, 13 at Gud sier, for det Gud som virker I dere både å ville og å virke for hans gode vilje. Filipperne 2, 13. Så han trenger en villig person som villig til å la Gud bruke ham som ingenting Nå har vi en virkelig en farezone her altså. En person som villig til å legge alt bak seg, jeg følger deg, som ingenting I denne verden, og som da får den hellige åndskraft I sitt liv. Han ingenting ellers, men han har lyst til å tjene Herren, han villig til å gjøre det, og Herren kan bruke han for å få all ære. Vi ser faresignalene her, sant? Utslåtte mennesker på gata som blir frelst, født på ny, og så drar de I gang og forkynner evangeliet, og så skjer det ting rundt dem. Hvorfor det? Jo, for de oppfyller Guds kriterier. Og så har Gud en viktig sak her, det at hvis vi leser Markus 16, noen av de omstridte versene på slutten der, vers 19 og 20, så står det, for dere som rask og blad, så det der før meg, så etter at Herren hadde talt til dem, ble han tatt opp til himmelen og satte seg ved Guds høyre hånd. Og de gikk ut og forkynte overalt, og Herren virket sammen med dem og stadfestet ordet ved de tegn som fulgte med. Amen. Gud har sagt at han bekreftet ordet, ikke menneskene. Ikke menneskelig livsførsel. Så når du forkynner Guds ord, og du holder deg innenfor det som Guds ord sier, og du forkynner det med frimodighet, skal vi se på senere, så har Gud sagt at da skal jeg komme og stadfeste det. Og når han stadfester det, så kan du være en tulling ved siden av. For så lenge du forkynner Guds ord, når du forkynner Guds ord, så har Gud lovt at han skal stadfeste ordet. Du kan leve I hor, du kan leve I synd, du kan falle, du kan gjøre masse andre ting, men I det du reiser deg opp for å forkynne, og du forkynner Guds ord, du en ingenting, du villig, du har ingen utdanning, du har født, han har kalt deg til å forkynne, I det du begynner å forkynne, så vil Gud stadfeste ordet, så lenge det ordet som kommer ut. Derfor så det lett for oss å tro at, ja, men siden Gud bruker folk, så må jo alt være på stell hos de. Men poenget at når du ser hvordan Gud fungerer, og du ser hva han ute etter, villighet, ydmykhet, det som ingenting og ånden den som skal komme over deg for at du skal bli et vittne, så lenge du da får ånden over deg, så du en annen mann. Vi ser I gamle pakt at Saul, han ble en annen mann, det står uttrykket var jo der, også Saul blant profetene. Men I det han var borti fra profetene, så var jo han like hatefull og hadde lyst til å ta livet av David. Men når han var blant de som hadde Guds ånds salvelse over seg, så profeterte til og med Saul. Ikke sant? Så det helt klart at salvelsen gjør noe med mennesket, og vi som kjenner predikanter privat og på scener, eller i ministry, vi ser jo en enorm forskjell når de sitter og spiser frokost med deg, eller de sitter på kveldsmat, og så vidt du får et ord ut av dem. Og når Guds kraft kommer over dem, og de står og forkynner, så det så vidt du klarer å stoppe dem etter et par timer. Ikke sant? Så det med Guds kraft som kommer over deg, salvelsen, når du begynner å forkynne Guds ord, det umulig å overvurdere I et menneske situasjon. Så når du så frimodig at du villig til å bli brukt av Gud, du ingenting ifra før, og du forkynner Guds ord, så har han lovt at da skal jeg stadfeste det. Og det ser vi når vi går til apostelgjerningene kapittel 4, Og der en veldig salig bønnestund de har der på slutten av kapittel 4. Men der sier de fra vers 29 til 31. Nå, Herre,
Se til truslene deres og gi dine tjenere og tale ditt ord med all frimodighet. I det du rekker ut din hånd til å helbrede og tegne og underskje ved din hellige tjener Jesu navn. Og da de hadde bedt, skalv stedet hvor de var samlet, og de ble alle fylt med den hellige ånd, og de talte Guds ord med frimodighet. Apostelgjerningene 4, 29-31. De har akkurat bedt til Gud og sagt, hvorfor raser menneskene av planene som du har lagt, Gud, og så videre. De har ikke kommet lenger enn det som Gud på forhånd har bestemt skal skje. Så sier de, gi dine tjenere og tale ditt ord med all frimodighet. Hvordan får du frimodighet til å forkynne Guds ord med all frimodighet? Jo, i vers 31, de ble alle fylt med den hellige ånd og talte Guds ord med frimodighet. Ikke sant? Det ser vi også i Apostlene 1,8, når disiplene blir døpt i den hellige ånd. Det er resultatet å ha den hellige ånd at de taler Guds ord med all frimodighet. Og vi ser Peter som senere sier at hvem skal i begynnelsen av apostelgjerningen, hvem skal vi lyde, mennesker eller Gud? Og etter hvert så blir han så frimodig at han sier vi skal lyde Gud mer enn mennesker. Her ser du en progresjon hvor hans tillit til åndens kraft i sitt liv er så stor at han i stedet for å stille spørsmålet så sier han svaret til de som hører på. Og hvis du leser i apostelgjerningene, så er det mange ganger det nevnes at folk som har blitt fylt av den hellige ånd, har blitt døpt i den hellige ånd, blir igjen fylt av den hellige ånd. Og når vi leser da senere i Bibelen at det står, bli derfor fylt av den hellige ånd, så er det en del ting som fører med det. Og når de ber den bønna, gi oss å tale ditt ord med all frimodighet, så skjer det noe mer. Hva skjer da? Når du forkynner Guds ord med all frimodighet, så skjer det neste. Rekk ut din hånd til å helbrede, og tegn og under skjer. Når Gud har lovt at han skal stadfeste ordet med tegn, under og helbredelser, og at han virker med i Markus 16, 19-20, som du ser, at han stadfester ordet og var med i, og det virker, så er det det de ber om, for de skjønte at det er suksessformelen her. Vi forkynner Guds ord, han stadfester det, og da skjer det tegn, under og mirakler. Jeg har sittet i det som forandret mitt liv som predikant, var når jeg satt i møter med T.L. Osborne oppe i Russland. Han hadde kampanjer der oppe med sin datter. Og han kom på scenen, helt ubetydelig mann ellers, og sier at ja, nå skal jeg forkynne Guds ord, og når jeg er ferdig å forkynne, så skal jeg be Jesus om å helbrede de syke, og etter det så skal jeg ta frelsesinnbydelsen. Og det hørte så dumt ut. Det hørtes så enkelt ut at jeg satt jo og tvilte. Men i hvert eneste møte, datteren hans var der et par dager først, og så kom han, og så gjorde, de hadde 5-6 dager. Det skjedde i hvert eneste møte. Han forkynte Guds ord og 4 punkter til frelse og så videre, og sa at nå skal jeg be Jesus å komme og helbrede de syke. I hvert møte så kom det blinde som hadde fått syne, døve som hadde fått hørsel, krøplinger. Det var bare helt sykt. Og jeg tenkte, hva er det som skjer her egentlig? For før det så hadde jeg vært en typisk pinsepredikant som måtte kjenne på det i ånden og så videre. Og Osborne sier at, men romerbrevet forteller oss at kraften er i evangeliets forkynnelse. For evangeliet er Guds kraft til frelse for verden som tror. Gjør det først og så for greker. Så lenge du får ut evangeliet, så er Guds kraft til stede. Hvis noen tror det, så tar de det. Og hvis du forkynner det med frimodighet og et smil, enda flere som tar imot det. Så jeg tenkte, ja vel, da startet jeg med det. Og jeg begynte med det, og det har enda ikke slått feil. Det er bare helt utrolig når du vet på hvilken måte Gud virker, og du bruker suksessformelen, så skjer det hele tiden. Og han, Osborne, gjorde det at han var 81 år gammel. Han forkynte jo Guds ord i over 60 år, og har jo svære hyllemeter med dokumenterte mirakler som har skjedd gjennom tjenesten. Jeg har så lyst på det biblioteket at jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre av det. Det koster 6000 kroner, jeg har lyst til å kjøpe det og ha det hjemme. Så når folk kommer på besøk, så er, altså, de kan bare bla gjennom alt. Det er et enormt arbeid. For når de da ber, rekke ut din hånd til å helbrede og tegne under skjer. Hva skjer da? Når de har bedt Gud om å gi dem frimodighet til å tale, sånn at han skal rekke ut hånda si og helbredelsetegnet under skjer, så er jo det et resultat av at han har forklart de suksessformelen. Du forkynner med frimodighet, jeg stadfester.
Ja, men hvordan kan vi oppdage om det har blitt forkynt med frimodighet? Jo, for da blir helbredelsene synlige. Da blir tegn og underne synlige, og det har han lovt. Ser du dynamikken? Gud gir ånden, vi tar imot. Så ber vi om at han skal fylle oss med frimodighet, og så åpner vi munnen og forkynner ordet om med frimodighet, og så stadfester han det. Det er en nøkkel som skjer når du står i tjeneste, og spesielt da for ufrelste, for dette her Bibelen forteller oss i Matteus 9, og Markus 5, og Markus 2 og Lukas 5, så forteller han om at for at dere skal tro at menneskesønnen har makt på jord til å tilgi synd, sier Jesus, så helbreder han den syke. Så poenget med helbredelse er at folk skal tro at Jesus kan tilgi synd. Poenget med helbredelse er at du skal bli frisk, men den overførte betydningen er at for at dere skal tro at menneskesønnen har makt på jorda til å tilgi synd, så sier han til den mannen på båda, stå opp, ta din seng og gå hjem. Og han blir frisk. Så med andre ord, poenget med helbredelse er at folk skal få tro på frelsen. At Jesus er den som har muligheten til å helbrede våre synder, ta våre synder. Og jeg har gjort det flere ganger, bedt for folk til helbredelse, og når de blir helbredet, så spør jeg, har du lyst til å bli frelst? Og da sier de alle ja. Selvfølgelig. For de ser jo at han har makt til å ta mine fysiske problemer, selvfølgelig har han mulighet til å da ta mine åndelige problemer. Og det er jo dette Gud har vist oss. Han sier selv at hvis du forkynner Jesus på samme måten som Moses forkynte slangen, så skal det skje det samme. For når de kastet sitt blikk på slangen, så slapp de å dø. Og han sier i Johannes 3 at det er måten du må gjøre det med Jesus. Du må løfte Jesus og vise at han på samme måten som den kobberslangen var den eneste veien ut. Når folk skjønner at Jesus er den eneste veien inn, så vil de, når de ser til han, så vil de ta imot det og få det. Og det er jo det forkynnelsen, det er jo der frimodigheten kommer inn. Hvis du ikke har frimodighet til det, hvis du aldri har sett et tegn under helbredelse, noe som helst, og du bare leser Bibelen uten å være døpt i den hellige ånd, så vil du jo ha problemer med å stå frem med den frimodigheten og si at dette skal skje. Men Herren sa at nøkkelen er i Apostelgjerning 1:8. Når ånden kommer over deg, så skal du ta dette ordet, og du skal forkynne det. Og når Jesus sier selv i Lukas, at Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne, står det. Han har salvet meg til å rope ut og proklamere at blinde skal få syn, og så videre. Altså, ånden var over Kristus for at han skulle forkynne. Og dette har jeg sjekket selv da jeg ga ut tidligere bok. Så sjekker jeg det. Over 70 ganger i Matteus, Markus, Lukas, Johannes, så står det at Jesus forkynte, proklamerte og talte. Så 70 ganger står det at han var en forkynner. Han var ikke en mann som på mange måter folk tenker at Jesus svevde rundt på jorda og tok på de han ville, og du kan bli frisk og så videre. At det var han gjorde som han ville. Men Bibelen sier 70 ganger i de fire evangeliene at han var en forkynner. Og da må vi vite at hvis Jesus måtte forkynne for at det skulle skje ting, så må vi. Og det står flere ganger i Bibelen også at de kom for å høre ham og for å bli helbredet. Men du blir ikke helbredet uten at du hører ham. For han kom og forkynte dette overalt. Det var budskapet han hadde fått. Herrens ånd er over meg. Han har salvet meg til å forkynne. Og hvis du tror det og tar imot det, så sier Bibelen at evangeliet er Guds kraft til frelse for alle som tror, og frelsen inkluderer helbredelse. Så med andre ord, når du forkynner hva Herren har gitt deg, de gode nyhetene, og hva er en god nyhet for en syk person? Din skyld er betalt. Din sykdom er betalt. Det er en god nyhet for en person som er syk. En person som er syk, som får beskjed om at du er syk, det er ingen nyhet. Og det er ingen god nyhet, men evangeliet er gode nyheter. Og når Jesus da sier, Herren har salvet meg, han skal fortelle meg at jeg skal forkynne frihet for fangene. Ja, men hvordan kan en person som er fanget få vite at han er fri? Hvordan kan en person som har mistet synet få vite at han skal få synet tilbake? Jo, for det er de gode nyhetene. Og når det forkynnes med frimodighet, så stadfester Gud det, og så skjer det. Dette er evangeliets hemmelighet. Og så står det,
at ved din hellige tjener Jesu navn. Disse resultatene skjer fordi Jesus har vunnet seier på Golgata. Han har fått navnet som er over alle navn. Navnet som alle sykdommer og plager, både de som er skrevet ned i Bibelen, og de er mange, men også alle andre må bøye seg for. For Jesu offer på Golgata, gjennom Guds, å være Guds eneste sønn, så har han overgitt all makt i himmelen, på jorda, under jorda, i denne tiden og i den kommende til Kristus. Så eksempler er jo, florerer jo folk som reiser ut og forkynner evangeliet, og de bruker Jesu navn, og så skjer det ting. Så hele poenget her er jo at når frimodigheten over at evangeliet stemmer, så fungerer Gud på denne måten. Men så kommer spørsmålet mitt. Av det jeg har undervist nå, og de bibelversene vi har lest, hvor mange ganger står det her om livsførsel? Ingen. Gå og forkynn med all frimodighet, så kommer Gud og gjør det han har lov til å gjøre. Punktum. Det er kristen tjeneste for de ufrelste og for å utbre evangeliet. Så for å utbre evangeliet, siden Guds vilje er at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse, så er det at Gud han er med og stadfester det uansett. For det er hans høyeste ønske. Jeg husker en historie jeg leste i bok av en predikant, amerikansk predikant. Han satt på et fly, og så tittet han over på han som satt ved siden av seg, og så ser han navnet på en dame i panna hans, og så tenker han, hva er det her for noe? Og så spør han, unnskyld, hva betyr navnet? Og så sa han navnet på hodama. Og han begynte jo bare å gråte, og sa, nei, det elsker inna mi, og så videre. Og han var jo gift, og, ikke sant? Og han bare begynte å gråte, hvem har sagt dette her til deg? Så fikk han fortelle at han var kristen, og så videre, og fikk jo be med han til frelse før han gikk av flyet. Men det var jo en helt vanlig dag, og da satt en predikant i flyet, og Gud visste, han kan jeg bruke til å få nådd han. Jeg vet jo ikke hva den predikanten hadde gjort kvelden før. Du vet jo ikke hva han har gjort kvelden før. Men fordi at han var villig, frimodig, og ledet han til Herren, så fikk Gud en sjel til frelst. Derfor så må vi tenke på det hele tiden. Vi er syndige mennesker, og vi er i oss selv. Uten Jesus så er vi ingenting. Og derfor kan det være lettere for oss å skjønne hvordan Gud kan bruke de som lever i synd. Men vi må først skjønne at prinsippene for å få ting til å skje, det er evangeliet, forkynnes med frimodighet, Gud stadfester det, da skjer det. Ferdig arbeid. Står ingenting om livsførsel. Så derfor er det sånn at hvis du gjør de tingene som Gud gjør, når du står der og skal gjøre det, og du er villig til å gjøre det, og de som er villige til å gjøre ting for Herren, de er ofte villige til å gjøre andre ting også, som ikke er for Herren, for de er villige som regel. Jeg har venner som er så uvillige til å forkynne evangeliet at de aldri gjør det. De sier at de er kristne, og de løfter aldri fingeren for å gjøre noe som helst. De går i kjerka, og de sier at de er kristne, og jeg spør, hvis noen hadde sett på livet ditt siste halve året, hadde de trodd at du var en kristen, eller de trodd at du var en hedning? Du har ikke fått lov til å si et ord til dem, bare på dine gjerninger siste halve året. Kan de si at du er en kristen? Nei, sier de. Men da er du ikke det, sier jeg. Hva sier du, sier de? Ja, for Bibelen sier at du skal se det på treets frukt. Frukten på tre viser om det er et epletre, om det er drue, om hva det er. Du kan ikke si at du er et epletre, og så bærer du druer. Du kan ikke si at du er en kristen, og ikke har gjerninger som backer det. Vis meg din tro fra dine gjerninger, sier Bibelen. Så hele poenget her er at hvis ikke du har gjerninger i livet ditt, som viser at du har en annen herre enn deg selv, så er det du som er herre i ditt eget liv. Og da er ikke det Jesus som er herre i livet ditt. Og da kan ikke du si at du er en kristen. Du blir jo sjokkert. Ja, men altså, vi er jo der alle mann. Uten at Jesus er i livene våre, så er vi jo fortapt. Altså, Johannes 3 er jo ganske kraftig. For hvis du leser litt videre etter 3:16, så ser du at de som ikke tror, er allerede dømt, står det. Ja, vi er på vei til helvete alle mann, uten Jesus. Så hvis vi da trår feil og ikke gjør sånne ting, så er vi fortsatt på vei mot den avgrunnen som han har stoppet oss for når vi har fått ta imot frelsens gave. Men så kommer det noe interessant. For ånden har en dobbel virkning i vår liv. Og hvis vi leser da i Hebreerbrevet 4, så står det noe interessant. For Guds ord er levende og virksomt og skarpere noe tveegget sverd. Det trenger helt gjennom, helt til det kløver både sjel og ånd og ledd og marg, og er dommer over hjertets tanker og motiver. Hebreerne 4:12.
Ser du det? Åndens tjeneste er ikke bare å stadfeste forkynnelsen av evangeliet til mennesker, som de ser tegn, under og helbredelser, og dermed gir sine liv til Jesus. Men evangeliet, Guds ord, altså det Guds ord det snakkes om her, er da indre medisinsk i våre egne liv. For når den hellige ånd gir deg åpenbaring om Guds ord, så skjer det noe på innsida av oss. Ånden gjør at ordet trenger inn i livene våre, lar oss se forskjellen på hva som er kjødelig, sjelelig, og hva som er fra Gud, hva som er åndelig. Og så dømmer ordet hjerte og tankes motiver. Og hvis du ser igjen på verset, så står det, Guds ord er levende og virksomt, og skarper noe tveget sverd. Det trenger igjennom helt til det kløver både sjel og ånd. Og hva er ledd og marg da? Det er jo kjød. Så det skiller mellom sjel og ånd og legeme. Og så dømmer det over hjertets tanker og motiver. Så hele poenget her er at det er ikke nok å få folk frelst, for Bibelen snakker om å vokse opp til hodet som er Kristus. Den snakker om å legge av seg synd og andre saker som så lett henger ved oss. Bibelen snakker også om å undertvinge kjødet og avstå fra saker og ting på samme måte som en bokser bare unner seg det aller mest nødvendige når han trener. Samt at Bibelen forteller oss at helliggjørelse er en viktig bestanddel i en kristens liv. Halvparten av arbeidet skjer utad, og det tar Gud seg av. Når du leser 1. Korinterbrevet, så ser du at ånden virker ettersom Gud vil, står det. Så når du ånden kommer, sånn som han Larry satt på flyet og så den mannen ved siden av han, så var det ånden som ville at han skulle se det navnet på hodama i panna. Og han sa at, hvordan visste du om det? Gud ville at det skulle skje. Da var åndens gaver i funksjon. Så gavene fungerer når Gud vil. Jeg har en historie som jeg pleier å fortelle. Når jeg var på bryllupsreise, så satt jeg på en båt sammen med kona mi. Og så satt jeg en spenstig dame rett overfor oss, midt i båten. Og hun så ut som hun hadde vært bodybuilder i flere år. Men så kjente jeg at hun satt i bikini. Og jeg satt der med shorts og t-skjorta og kjæringen satt ved siden av i kjole. Så kjenner jeg at jeg får noe fra Gud til henne dama. Jeg sier til Kristin at du, kan jeg tror jeg har et ord til henne dama. Det er greit at jeg snakker med henne. Ja, bare snakk. Så jeg snakket med henne og spurte om å dreie med idrett og så videre. Og i løpet av 5-10 minutter så fikk jeg snakke om Jesus, at jeg var kristen og at jeg trodde på åndens gaver i funksjon, og hun var katolikk. Men så sier jeg tror jeg har et budskap til deg hvis det er greit. Og hun, ja, var greit. Hun hadde hørt om sånt før. Så jeg fortalte de ordene Gud sa til meg, og det traff hun midt i hjertet. Jeg hadde ikke lyst til å snakke med andre damer på bryllupsreisen min. Det var jo ikke jeg som hadde lyst til å prate med damer, men i det ånden virker, så er det fordi Gud vil. Og jeg husker fortsatt det jeg sa til henne. Og når jeg var ferdig å si det, så begynte hun bare å gråte. Så sa hun, det er helt riktig. Jeg vet akkurat hva du mener. Jeg hadde jo ikke anelse. Jeg visste hun var fra Kanada, og jeg visste at hun var katolikk. Det var alt jeg visste. Men så kom hele historien. Hun fortalte hva det var, og Gud hadde gjort, og nå visste hun hva hun skulle gjøre. Så jeg bare, wow! Bryllupsreiser liksom. Den mest upassende dagen å snakke med dama i bikini liksom. Nei, det var ikke bryllupsreiser, det var ikke dagen. Så hele poenget er at ånden virker når Gud vil. Gavene er i funksjon når Gud vil. Jeg har et eksempel i boka mi hvor jeg snakket om at jeg var på Humanismens hus og ba sammen med en venn av meg som heter Didrik, som er humanist. Han er redaktør for fritanke.no. Og jeg var innom han, og han skrev en bok sammen med han, Stian Kåre, Stian Årebrott. De skrev en bok sammen som heter Presten og ateisten, hvor ateisten har utfordret presten til å ikke be i en uke, og presten har utfordret ateisten til å be i en uke. Og da skulle jeg ned og levere nye boka mi til han, og så sier han, kan du lære meg å be når du er her? Jeg sa, selvfølgelig kan jeg lære deg å be. Så dro jeg ned til han, og så fikk han boka som jeg skulle gi til han, min nye bok som jeg hadde gitt ut da. Og så gikk vi inn og kom inn her på et kontor. Sånn. Så satt vi inn på et kontor på Humanismens hus, og så sa han, nå må du lære meg å be. Og når vi leser hva han sier i boka her, så skjønner du at, skal vi se, bønn på Humanismens hus. Her er det han sier. Han skal innom meg på kontoret i et helt annet ærend, så jeg tenker at her må jeg gripe sjansen. Det er jo ikke hver dag man får en pinsepastor levert på døren. Jeg spør om han vil be med meg, og det vil han. Han har tidligere tilbudt meg helbredelse en gang jeg hadde influensa, så han lar ikke sånne sjanser gå fra seg. Han skriver om meg da. Vi finner et kontor som er tomt, og det er litt ekstra morsomt å be til Gud på Humanismens hus. Tenk om han blir herlig frelst, her er gudløshetens høyborg, liksom, skriver han. Og så skriver han, det føles fint å be sammen med en som vet hva han gjør, og det er han som driver bønnen fremover. Jeg sitter mest med hodet bøyd og hendene foldet og prøver å henge med og se om det skjer noe.
Vi ber med utgangspunkt i Efeserbrevet, og nå fungerer det. Jeg finner roen og får en følelse av å transporteres ut av meg selv. Vi ber Fader vår, men Øyvind får det til å virke relevant og levende på en måte jeg ikke klarte selv. Slik skal bønn være, tenker jeg for meg selv. Og hele poenget er at hvis jeg hadde kunnet styre åndens gaver i mitt liv, så hadde det selvfølgelig vært den dagen. Dette er en intellektuell mann som har tatt grunnfag kristendom på Universitetet i Oslo. Han har skrevet bøker om Kristen-Norge. Han har reist rundt i en haug med menigheter og fått et bilde av Kristen-Norge, et tidsriktig bilde hvor han skrev en bok om hvordan det er. For han er jo interessert i religion, han er jo humanist, så han er jo interessert i religion. Men hadde jeg kunnet styrt åndens gave, så hadde jeg jo selvfølgelig kjørt alle åndens gaver inn i det bønnemøtet og sagt, du har sånn og sånn og sånn, og fått dette her til å virke, og fått han til å bøye kne. Men det hadde jo vært sånn som jeg ville, og ikke sånn som Gud ville. Så hele poenget her er at det er jo Gud som styrer åndens gaver når de er i funksjon. Og salvelsen kommer når du forkynner ordet, for det har han lovt at han skal gjøre. Så i de områdene der, så har vår livsførsel ingenting å bety. Det er kun vår villighet, vår hengivenhet og vår åpenhet, frimodighet. Men i 1. Peter så står det, 1. Peter 4, vers 2-5, så står det, derfor når Kristus har lidd for oss til kjødet, så skal også dere væpne dere med den samme tanken, at den som har lidd i kjødet har brutt med synden, slik at han ikke skal leve etter menneskets lyster, men etter Guds vilje i den tiden han enda får her på jorden. For vi har brukt nok av vår tidligere levetid på å gjøre hedningenes vilje, da vi levde i skamløshet, lyster, drukkenskap, festing, drikkelag og avskyelig avgudsdyrkelse. Nå undrer de seg over at dere ikke løper sammen med dem i den samme flodbølge av utskeielser, og derfor taler de ondt om dere, men de skal avlegge regnskap for ham som er rede til å dømme levende og døde. Her ser du at Peter skriver om at vi har vært med på dette her livet før. Vi levde i skamløshet, vi levde i lyster og drukkenskap og festing og drikkelag og avskyelig avgudsdyrkelse. Men nå, etter at vi har fått Kristus, så undrer de seg, disse som vi gjorde det med før, at vi ikke lenger løper sammen med dem i den samme utskeielsen. Så det er denne dobbelteggede øksa som Bibelen snakker om, eller sverdet som Bibelen snakker om, den skal også virke inn på våre liv. Når vi ser at han kan skape et nytt hjerte i en uteliggere, en narkoman eller hva det skulle være, setter de fri fra alt som er av problemer, helbreder syke, vekker opp døde. Når folk ser dette her, så kan ikke vi tro at han kun fungerer på det. Og så når vi tenker i vår egen liv, så, ja, men jeg er jo en synder. Poenget er at Bibelen sier at han skal levendegjøre våre kjødelige legemer. Han skal være med og la oss få et liv som er så mye høyere enn de som vi tidligere levde sammen med, at de skal undre seg over at vi ikke løper sammen med dem i den samme flodbølge av utskeielser. Med andre ord, det må skje en progresjon, det må skje en vekst. Og Bibelen snakker om å være et spedbarn, han snakker om å legge av seg ting, han snakker om å vokse opp. Han snakker om å vokse opp til hodet, og vi skal avlegge oss ditt og datt. Når jeg var barn, så gjorde jeg sånn og sånn, men nå når jeg har blitt voksen, så har jeg lagt av med det barnslige. Ja, han snakker om en vekst som han forventer, men det her er poenget. Den skjer ikke gjennom forkynnelse og utadrettet arbeid. Den skjer gjennom at Jesus kommer inn i livene våre. Jeg skrev, min forrige bok som jeg skrev på norsk, heter Nådens neste kapittel. Nådens første kapittel er hva Jesus gjorde på korset, og nådens neste kapittel er hva det må gjøre inn i våre liv som er kristne. Ikke det at i alle menneskers liv, men vi som allerede har tatt imot Kristus, der forventes det en vekst. Bibelen sier, bær da frukt som er omvendelsen verdig. Og hvis du bærer da frukt som ikke er omvendelsen verdig, så har vi et problem. Fordi at da vil folk se på deg og si at ja, men du er jo en hyklar. Du sier at denne Jesus som vekker opp døde og renser spedalsk og alt, at han har forandret livet ditt, og så gjør du akkurat det samme som du gjorde før du ble en kristen. Jeg tror ikke på deg, du er en hykler. Så hele poenget her er at vi er jo, når vi er gjenfødt, så har vi den, Bibelen sier vi har den samme kraften på innsida som vekte Jesus opp fra de døde. Og hvis du leser oppstandelseskapitlene, så ser du noe veldig interessant, for når Gud vekte Jesus opp fra de døde, så var det jordskjelv i Jerusalem, og de gamle hellige kom ut av sine graver og viste seg i Jerusalem for en tid, står det.
Det var så mye kraft i den oppvekkelsen, og den samme kraften er i våre hjerter. Da må jo vi tro at han er i stand til å levendegjøre våre kjødelige legemer. Og til å gjøre hva? Ikke løpe ut i den samme utskeielsen som hedningene gjør. Og her kommer vi inn på det som er forskjellen på kraft og frukt. For kraften, når åndens kraft virker, så er det du som setter den i gang ved å forkynne evangeliet, og Gud har salvet deg, og du forkynner evangeliet, så kommer kraften som Gud vil. Salvelsen kommer, åndens gaver er i funksjon, og så skjer det ting. Men så kommer frukten som skal være i våre egne liv. Bibelen sier om frukt. Åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, saktmodighet og selvtukt. Alle disse tingene beskriver en persons karakter. Ikke en evangelist suksess på feltet. Den beskriver et menneskets karakter. Han er god, han er snill, han har kjærlighet, han er fredelig, han er tålmodig, han er vennlig, han er god, han er trofast, han er saktmodig, han har selvtukt. Dette er karaktertrekk hos en kristen person. Derfor så kan ikke vi, hvis vi tror at vi kun kan bruke Guds kraft i våre liv når vi står der og skal forkynne evangeliet, enten det er på 1-1 eller 1-1000 eller 50.000 eller hva det skal være, så er tanken at det må også skje et indremedisinsk arbeid med denne kraften. Det må være en frukt. Og når Jesus snakker om at vi skal bære frukt, så er det dette han mener. For hvis du gjør en jobb, så er ikke det du oppnår, det er ikke frukt. Det er lønn. Så når du står i en tjeneste og du forkynner Guds ord og du gjør sånne ting, de resultatene som kommer, det er ikke frukt. Det er lønn av arbeidet ditt. Det er resultat av at du står på. Resultat av at du sender brev til biskop eller at du forkynner eller hva du gjør. Det er at det skjer noe. Godt eller dårlig, det kommer reaksjoner. Det er ikke frukt. Frukten som Bibelen snakker om er dette. Evangeliet skal forkynnes til mennesket. Og vet du hva? Den naturlige biten av at du tar imot evangeliet er jo at du endrer deg til det positive. Massemorderen slutter å drepe. Tyven slutter å stjele. Ja, men hva har skjedd? Han har fått et nytt liv. Han har fått tak i Kristi liv. Og i evangeliet så er det alltid en omvendelse inni. For hvis du tar imot evangeliet, så er det ingen du kan ikke ta imot evangeliet uten at det er en omvendelse til stede. For Bibelen sier i Titus 2, 11 og 12 at denne samme Guds nåde som er forkynt til alle mennesker, den driver oss til omvendelse. Den gjør at vi holder oss ifra ugudelighet og verdslige gjerninger, og at vi gjør at vi lever hellig og gudfryktig i denne tiden. Titus 2, 11 og 12. Så hele poenget her er at, hele poenget sier jeg hele tiden, det er en dårlig måte å si det på, men når vi snakker om det her, så er det sånn at når vi blir frelst, så begynner denne prosessen som Bibelen kaller helliggjørelse. Der vi sammenligner oss med Jesus og kommer til kort hver gang. Så ber Gud om hjelp, og så sammenligner han livsførselen din med Jesus på dette området, andre områder i livet ditt, ett og ett som regel, og så skjønner du at jeg hele tiden kommer til kort. Så ber du om hjelp på det området, og så videre, og så videre. Denne prosessen er daglig, denne prosessen slutter ikke før vi er i himmelen. Men så har jeg gjort noe interessant, jeg gjorde det i går før jeg dro. Herren har inspirert meg til å gjøre det i stund, og nå gjorde jeg det før jeg, for jeg visste at nå var tiden kommet. Jeg skal sende rundt denne her. For jeg har studert Galaterbrevet en del, og så har jeg tenkt at dette her med kjødets gjerninger og åndens frukt, det er så diametralt at hvis du ser på de forskjellige tingene som kjødets gjerninger er, som nevnes i Galaterbrevet 5.19, og hvis du da sitter imellom frukten og gjerningene, sitter helliggjørelse, så ser du at de første fire tingene som er nevnt av kjødets gjerninger i Galaterne 5.19 er ekteskapsbrudd, hor, urenhet og skamløs utukt. Og den diametrale motsetningen til dette er da trofasthet, selvtukt og tålmodighet. Så dyrker frem åndens frukt i ditt liv, så er det en direkte
avskjæring av kjødets gjerninger I ditt liv. Så en person, og siden Bibelen da snakker om åndens frukt som entall, så vil jeg si at alle disse tingene her ett resultat av å bli nærmere og nærmere Jesus. For hvis du skal komme nærmere Jesus enn det du gjorde I fjor, så kan du ikke drive med de samme gjerningene du gjorde I fjor som var kjødelige, men du må nærme deg Jesus. Så du kan ikke si at livet mitt sånn som I fjor. Enten så du lengre unna, eller så du nærmere. Så hele poenget at åndens frukt, det som et juletre og et epletre. Juletreet har masse gaver, og epletreet har frukt. Altså juletreet avkuttet fra stammen, men det har masse gaver rundt seg. Så på et eller annet tidspunkt så vil det være slutt. Men gavene der. Du ser gavene. Og hvis du ser en person som bruker Guds gaver, Guds kraft, Guds salvelse, så vil du si, wow, det var jo spennende. Men epletreet bærer sitt frukt I rette tid. Så frukten det han naturlig vil ha. Når Jesus sier, bær frukt. Som omvendelsen verdig, så det Galaterbrevet 5:22 han snakker om, og 23. Trofasthet og selvtukt og kjærlighet og vennlighet og godhet og alt. Og når du ser at jeg har satt opp her, så ser du at jeg setter opp avgudsdyrkelse og trolldom. De diametrale motsetningene av det I åndens frukt jo kjærlighet, vennlighet og godhet. Drukkenskap, umoralsk festing og andre slike gjerninger står I kjørets gjerninger. Motgiften selvtukt. Så Bibelen har vist oss at du kan ikke være det ene og det andre samtidig. Du kan ikke si at jeg har litt av åndens frukt, og så lever du I hor. Du kan ikke si at jeg har litt av åndens frukt, og så du avgudsdyrker, eller driver med trolldom, eller mord, eller hva det skal være. Selvhevdelse, splittrede partier, men og drukkenskap, alt. Du kan ikke si det, for enten så har du åndens frukt, eller så har du det ikke. Og hvis du har det på noen områder, og Herren... Du tror vel ikke at Herren slutter å tukte oss? Dette en viktig bit. Bibelen sier at tukt en kjærlighetsgjerning fra Gud. Han sier at den han elsker, den tukter han. Og han elsker hver sønn han tukter, sant? Han tukter hver sønn. Så hele poenget når Gud tukter oss, så gjør han det ikke med staven. Han gjør det gjennom å vise oss Jesus og si, dette må du slutte med. Jeg husker en gang jeg ble sagt opp fra en jobb. De sa jeg hadde gjort noe feil som jeg ikke hadde gjort feil. Så jeg ble sagt opp på mandag, og onsdag var min siste arbeidsdag I en kristen business. Og så, så kom jeg inn på værelse der som vi samlet, vi som jobber der, dagen etterpå. Jeg var så sint at jeg klarte ikke å sove hele natta. Jeg syklet hjem. Var sammen med kjæringen på kvelden, og jeg var så sint at jeg gikk og la meg I tidtida og sto opp igjen tidlig og syklet tilbake på jobben. Da satt en kar på værelse, så sier han, du irritert? Ja, jeg så sint, jeg. De har behandlet meg feil og alt mulig. Så sa han bare, da kan du tenke hvordan Jesus hadde det. Han kom til jord og gjorde bare godt, og så hengte han på et kors. Og der og da så jeg Jesus og meg selv, og jeg tenkte, hva det jeg driver med? Han kom hit og bare gjorde godt, og så ble han korsfestet, og han sa på korset, far, tilgi de, for de vet ikke hva de gjør. Kan jeg si det til jobben min? Og der og da så døde bare all selvhevdelse, bare borte på et øyeblikk så var det borte når jeg så Jesus. Og kunne gå inn på kontoret til sjefen og si takk, det har vært hyggelig å jobbe her også. Vi fortsatt venner I dag. Så hele poenget med det jo at når ånden får fylt oss med sin frukt, så driver jo den ut alle disse her kjødelige gjerningene. Men vi kan ikke da si at en person som står I sterk vekkelse nødvendigvis har en eneste av åndens frukt I livet sitt. For det virker som Gud vil, men I livet ditt så det du som må dyrke frem åndens frukt. Og det gjør du ved å underkue ditt eget legeme. Du gjør det ved å, som Paulus sier, undertvinge ditt eget legeme. Du gjør det gjennom å sammenligne deg med Jesus og si at jeg strekker ikke til. Og så endrer du dine gjerninger. Du slutter å slå kona di eller mannen din. Du slutter å leve I ekteskapsbrudd, du slutter å leve I urenhet, og du slutter med avgudsdyrkelse, selvhevdelse,
partier, splittelse. Alt det skal være. Du slutter med det, for du vet at dette ikke det som Kristus vil. Og når den kjærlige Guds tukt kommer over livet ditt, så blir det, jeg har ikke lyst til å gjøre det egentlig, jeg har bare lyst til å være sammen med deg. Men det er en, det er tveget sverd, som i de siste, for mange hundre år siden, så var det kanskje et tegn på at du var kristen, at du hadde en livsførsel som var bedre enn andre. Men etter at åndens pinsevekkelsen kom, så har det vært mye fokus på det ytre som Gud gjør, helbredelser og tegn og under. Men dette her, vi snakker om at det må være en balanse her, hvor både folk ser at, ja, men du, da jeg ble frelst, så spurte naboen min, hva er det som har skjedd med deg? Hva tenker du på? Nei, du var jo med på alt mulig før, og jeg var jo en rabagast og en tyv og alt mulig. Så hva er det som har skjedd med deg? Du er jo, det er jo bare denne Jesus som gjelder. Da sa jeg, takk skal du ha. For du har skjønt at det har skjedd noe i livet mitt. Jeg fikk be han til frelse senere, gammel mann. Og hele poenget, han så en endring i livet mitt og sa at, men du er ikke sånn som du var før. Han har aldri hørt meg preke. Han har aldri sett meg stå på en plattform eller hvor det skulle være. Men han hørte meg preke den dagen han tok imot Jesus. Jeg satt hos han og Gud sa, nå må du være rask. Og jeg bare, oh, ok. Begynte å gråte og så ba jeg, og så spurte jeg, kan jeg først, for kona hans var kristen, han var ikke kristen, så sa jeg, kona di er jo i himmelen, har du lyst til å treffe henne igjen? Ja, sa han. For Bibelen sier at du må bli frelst, får jeg lov til å be med deg til frelse? Ja, sa han. Og så begynte vi å snakke, og så fikk jeg be med han til frelse. Og det var altså så sterkt, for akkurat det vi hadde bedt, da jeg sa amen, så kom sønnen hans inn. Hadde ikke jeg begynt der og vært frimodig der, så hadde ikke han fått tatt imot. For jeg vet ikke hvor ofte jeg hadde treffet han siden. Så dro jeg tilbake til Oslo, dette er på Vestlandet, så dro jeg tilbake til Oslo, og noen måneder, et års tid, halvannet års tid etterpå, så fikk jeg at han var død. Men folk hadde sett at det hadde skjedd noe med han siste året. Og på grunn av han, så fikk jeg med min mor til frelse, noen år etterpå. For jeg spurte min mor, mamma, på telefon. Mamma, husker du det jeg gjorde med naboen? Ja. Får jeg lov til å gjøre det samme med deg? Ja. Og så ba jeg henne til frelse, mindre enn 24 timer før hun døde. Så jeg fikk, hun har sett endringen i livet mitt, for jeg var jo en rabagast. Naboen så en endring i livet mitt. Hun så det indre medisinske som har skjedd. Ikke bare at jeg er frimodig og snakker om Jesus og ber for folk og alt mulig. Men hun ser at det har skjedd en sak på innsida. Og denne balansen er det viktig at vi som kristne får tilbake igjen. For hvis ikke vi får den tilbake igjen, så kommer verden til å kalle oss hyklere, alle mann. Fordi vi kan stå i vekkelse og leve i hor. Vi kan bli brukt av Gud og vinne mennesker, men være konemishandlere, mannsmishandlere. For når Gud vil at mennesker skal bli frelst, for det er jo hans høyeste ønske, at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse, så vil han støtte av hvert eneste utfall vi har for å få folk frelst. Og hvis du da jobber med det, å få folk frelst, men klarer å leve sånn som du skal, så vil du fortsatt kunne få salvelsen over deg i det du står i den tjenesten. Men når du er på rommet ditt, eller hjemme, eller hos kona, eller hos elskerinna di, så er du den samme personen. Men du er jo ikke der for å fremme Guds rike, så du er jo ikke Guds salvelse over deg. For kjære venner, når Guds salvelse kommer over deg, så vil du ikke være et eneste annet sted enn akkurat der. Så hele tanken med dette her er jo at vi må skjønne at den balansen som ligger der, er at når kraften kommer over deg, så er den der, sånn som med Jesus, for at du skal forkynne at du gjør noe, og det er sånn som Gud vil. For Bibelen snakker om Jesus, han var til stede et sted, og han satt og underviste. Og så var kraften til å helbrede til stede, står det. Sant? Det var ikke tydeligvis ofte, for da hadde ikke de skrevet det sånn i Bibelen. Men han satt og underviste, så plutselig så kom kraften til å helbrede. Og så kom de med denne mannen og sveiva ned ifra taket, og Jesus sa bang, ikke sant? Så av og til så skjer det, du sitter bare og underviser, og så kommer kraften, så tenker du, hva gjør jeg nå? Det er en eller annen som trenger det her, ikke sant? Og så bruker den. Så det skjer sånn som Gud vil. Og når Jesus da sitter med den samaritanske kvinnen og skal ha vann, så får han et kunnskapsord og sier, hei, gå og hent din mann. Nei, jeg har ikke noen mann. Jo, du har hatt fem menn, og han du nå har ikke din mann. Og hun bare, jeg ser at Gud er med deg. Gud var der med salvelsen og viste han at han måtte gjøre det. For Bibelen sier i Apostlenes gjerninger, 10:38, at Gud salva Jesus fra Nazaret med den hellige ånd og kraft. Så han gikk omkring og gjorde vel, og helbredet alle som var under kuet djevelen, fordi Gud var med han. Så når Jesus da sitter der, så er det ikke Jesus, andre personen i guddommen, som sitter der og vet alt om denne dama. Den som sitter der
är Jesus som har avklädd sig all sin gudomlighet, kommit i människets skickelse, fött av en jomfru, fött under loven, som då har blivit salvad med den helige ånd, och den helige ånd virkar i hans liv, och plötsligt så säger han till damen, ja men du har ju haft fem män. Du är en profet, säger hon. Hon kände igen salvelsen. Han visste ting om henne som inte andra visste. Och då tänkte hon, wow, det är Gud som över dig. Så det är detta vi kan lära av att när salvelsen är över oss och du gör det som Gud har kallat dig till att göra, så kan det vara kraftiga ting som sker. Jag snackar, hvis du läser väckelseshistoria, så kan du läsa om amerikanska predikanter som hade väckelsesmöte på kvällen med stora resultat och gick på horehus på natta. Nästa kväll, starka helbredelser och väckelse och folk frälst och på horehus på natta. Och när folk började att känna, jag har sett han, vad är det? Och så hade de började att leta och journalister följt efter det och tog han på färskan han ene, för exempel. Hver dag fram till det så stod han i väckelse. För han gjorde Guds verk i det han skulle. För Gud är så intresserad i att alla människor ska bli frälst. Att han ser alla människor. Är det folk i livet ditt så du inte kunde tänka dig skulle bli frälst? Är det folk i livet ditt så du kunde inte tänka dig att be mig till frälst en gång för det är någon tullingar? Gud vill att alla människor ska bli frälst. Saddam Hussein. Alla dessa gamla despotarna, Gud vill att de skulle bli frälst. För Gud vill att alla människor ska bli frälst och att alla människor ska komma till sanningens erkännelse. Därför så brukar han kraften på svaga människor. För att se, kan jag få han med? Kan jag få han med? Kan jag få henne med? Då virkar Gud själv när inte du vill. Jag huskar en gång jag var samma i dame och före jag blev gift. Jag var samma i dame och så skulle jag hem och träffa familjen där för första gången. Och jag var ju en kristen, så när jag kommer in i huset där så säger Gud till mig, faren henne har ett problem med hjärtat, du ska be för han ikväll. Mor och faren henne var inte kristen, de kände inte mig, det var första besök. Vad gör du då? Då är du antingen lydig eller så är du ulydig. Så när jag satt där så brukade jag 10 minuter ett kvarter på att komma in på kristna ting och hon hade ju blivit känt med mig då vi gick i samma menighet. Jag hade varit missionär i Ryssland och så började jag att säga ja, och mens jag var i Ryssland så fick jag be med massa folk till helbredelse. Och förresten, Gud förtalade mig att du har problem med hjärtat, kan jag få lov att be för dig? Och han bara fick helt chock. Det var rätt träff. När Gud vill, inte när jag vill, så gör han det och då har vi chansen, ska vi törra eller ska vi låta vara? Men när det gäller våra egna liv, så är det helliggörelsen som är det stora. Då är det frukten som vi må dyrka fram i livet våra. Det är kärlighet, glädje, fred, tålmodighet, vänlighet, godhet, trofasthet, saktmodighet och självtukt. Står det. Loven är inte emot slike. Amen.